Hek. 2025 er et helt almindelig særligt år, særligt tal. Det er særligt tal, det er særligste talet sørst 2025 år. Ikke bare er det kvadratroten av seg sjálvun, eller det er kvadratfaldanen av sin kvadratrot, det er 45 ganger 45. Sørste fyrir du kunne gjøre det var 44 ganger 44, jeg mener til 1933, eller var det 33? Det er en knapp ølt siden. 45 ganger 45 er 2025. Talvire, gematriska talvire av Adame, av Enoche, av Elia og Daniel er 45, for hvert av navnen her. Enoch og Elia var bare litt opp. Det vil si at tårlig at talvire av navnet er kvadratrauten av 2025. Og 2025 er det så særlig tal at det kan falle til produktet av en tal som kan falles ved seg selv, til hender bare hver 100 år. Ikke nok vi tog. Vi tar nødgetøl, 8 til 90, så har vi et 0, og så fortsetter vi, men det er bare en forlangelse av nødgetølen. Og det er nekka som øyder at kuba-tøl, det er at to cube a number, det er at falta at det trusjaferir, det er x, y, z, det er denne rundt. Gjerst du til vi har tølene fra 8 til 90, det vil si 8 ganger 8 ganger 8, pluss 2 ganger 2 ganger 2, pluss 3 ganger 3 ganger 3, opp til 90. Prøv det selv. Hva er det så? 2025. Støtten av Noa ørsk, vi er jo i Jesu ørsk. Vi som er i hånden, vi vil bjerga, ja? Men støtten av Noa ørsk, som er det var god øyde heimen vi vattnet, det som ikke gjør rett, han som øyde heimen vi elte, og vi kommer til å bjerga, vi som er i Kristi. Men det som blir bjerga og jøgne vattnet, det var i ørskene. Tenk jenko i en ørsk som var 300 alner, ganga halv trus, ganga 30. Falda du 300 ganger halv trus, ganger 30, ganger vi 300 ganger halv trus, ganger 30, gjør det tverferier, så først du 2025, vi 8 nullen at det var 8 saler om vår. Det var 8 saler om vår. Altså, jeg sørger til, og bare høyre til, og sørger til. Altså, vi er bare nå ved et særligt punkt i søvnet. Hva som er henda, det vet ikke, men det er lykker av det, det er sannlykt. Borstrykken er bort ved dittnar. Er du klarer? Hva råpa du? Det er varligt. Er du klarer? Hvordan kan jeg være klarer? Vi har vært i Jesus. Hvordan er det i Jesus? Vi har tryggva han. Og ikke anna. Det er varligt. Tog tåle da, det råp i høtti av der. Du falt ikke steinpøyt og steinsovande. Jeg vil ikke høre et år om disse ting. Det er motstander av disse ting. Og bære spotta. Så er det til at vi er jo kalenderen og det er årsbyrjanen og alt det her, det er fluktuerer jøkken tøyene. Man har den opprunalige jødiske kalenderen, han ønsker kallet Enoks-kalenderen, og så er det han som nok er den samme som er senere i høttet, tar opprunalige jødene som varvått til denne kalenderen. Men så er den jødiske kalenderen i det er nok sindre etterværende, men han er sikkert halva mann av kaos. Og så hadde vi den julianska kalenderen til 1522. Så fikk vi den gregorianska kalenderen. Og fra den julianska til den gregorianska her brøttes alt.
September var upprunalega 7. måned. Oktober var 8. måned. November var 9. måned. Desember var 12. måned. Sept merker 6, okt merker 8, nov merker 9, og des merker 20. Nu alt holdt om volter. Tøy altså løyd etterfærande. Men jødene halte en hathus som heter Hanukka. Nu i november måned. Og Enok øyder opprunalega Hanuk. Hanukka kommer fra Enok. Eller Enok, det som vi kallar Enok, han et Hanuk. Og Hanukka en feiran av hansara bortetøkku. Og det the Feast of Dedication, til tilokningar hatøyen. Det vil si at Herren tiloknar seg nekka og teker det, vet du. Herren med teker et offer her, teker med det. Så det til at leiva vid 14 dagar at rett pluss, altså fra til her jødene halte Hanukka nu, så det 14. desember. Her og i Hanukka verulige fettler. Og jeg sier bare at det ser spennende. Og det ser spennende at det her. Men så det øysene til, som jeg har i alle for at han vil øyre til, at uverleggen kan god suttje det sånn at 2025, som år i år, at det værer egentlig til sørste vik i mars. Til at her begynner jeg jødiske år i opprunalige. Jødene har egentlig 2 kalender, øyne i det. Det har en sekulerende kalender og en høyleggen kalender. Og det nok den høyleggen kalenderen som her årsbyrjan sørst i mars. Tøy kan 2025 egentlig fra Guds lins og fra Guds egen av være inntil mars 26. Men hvordan og ikke, jeg vet ikke. Jeg sier bare, altså, jeg har vært ved disse tingene i år, og husker om det. Og her har vi hørt dreimer og sjøvner fra kristne folk utom alla gjør. Jeg var ikke riven av foten av sånn her Joshua i Sur-Afrika som sier Herren kommer atter 23. eller 24. september. Jeg skriver et at han får øyre, men jeg setter ikke alle mann vevna til. Men dette året her et størst år. Hva signalerer eller ikke. Sørst du, ikke så bonden ut til at bortryssingen færre hent i år, men jeg sier at spent om ikke kunne hent i år. Og altså Josh Peck fra Prophecy Watchers tar sier at jeg senere tar visst at Jesu atterkomma måtte hente fra år 25, i middelen år 25 og år 45. Det jubileet her, jubileumssykluset på 50 år, det var her det måtte hente, 80 hente. Som jeg har skilt, så begynner det 120. Jubileumet fra skapene av måttene, det begynner nå i år 2025, og endar i 2045. Det vil si at, og det skriver jeg senere når øysene. Tar skriver at Messias for å komme med til 25 og 46. Nei, 45. Og ta Maria og Josef for nye tempelet ved Jesus. Så mye han har bøy her, han var middelen til som bøy etter Guds frelse. De var vært ved det. De kjente tøyen, de visste det. Og Gud har gjort han vært og han skulle ikke dødja for han er Herrens Krist. Og det hendte. Nå leter du tjener til en færre fri, Herre. Nå har vi sett frelsetøyna. Han visste det!
Og han var under gjøta dømen om. Men Guds ande er tærasansara. Og så halder det til at Guds ande kan ikke si et år i det. Jeg kan vel gagne stykken. De sletje andan med fri og vilja. Og så ikke søgner og slukker falskje. De stinker. Jeg har omgått igjen og jeg har sagt, Jesus kommer etter i år. Men jeg har bare sagt, jeg er spent. Jeg har egen sett, dette er spennende. Og dette er spennende. Er det ikke spennende for det her, så god nøye det. Du er høytninger. Du er aller helst en høytninger. Jesus kommer etter tøymen som vant etter hans arbeidsting. Tøymen som bøyer etter honom, tøymen kommer han etter. Bøyer du ikke etter honom? Er du middel tar spottarna som Søgna Petrus brev 3:8 skriver om? Eller hver var det 3:3? 2:3? At det sørste tog skulle komme spottare som sier, hva er det ura som kommer? Altså, alt fortsetter som det er fra början. Det vil si at tar viser at jeg tar vite alt fra början. Alt fortsetter. Så er han fedrene og sånne av borster. At han tatt så bibelsmål. At det er folk som er vært innenfor det resten av kjøttet om Kristus og for å spotte og sørste tog. Og innenfor kan komme en bøk ut som er 1908 først. 8 først grunder om at Jesus skulle komme 1908 først. Det var en bok som en med vil skrive. Og det som nå hender til er så rævla negv større enn det. Jeg husker om det at det er mye for det var ikke. Det eneste han hei, det var det at det var 40 år siden jødene fikk Israel atter. 40 år er godt nok. Og et atterlig kan råknes til 40 år. Et halvfjerdslig fors. Israel fylte 46 år. Og 2002 tror det var det 44 år. Hvordan gammel var Anna Fanvaldsdatter? Da hun omsøyer sa Jesus, hun var 44. Han ønsker er om det er 44 år. Jakob, han giftes ved tøy med konen. God hever tver, han er Israel hans kona som han vil skilte fra, men som han får takke atter. Og kyrkjan er Jesu bror. Jakob giftes først vi Leo. Ta var han 46 år. Så arbeidde han 6 år etter, ta giftes han vi Rekul, ta var han 44. Og i 2022 vil Israel 44 år. Ta kommer Jesus, ta kommer god nyer av Olivenfjallet og skal ta fyrtjev og sattast og fevna atter alt jødafalt, og tar skulle alle vende om, alle 18 skulle gråta, og så videre. Passer det her så som jeg suttet da, jeg setter det bare fram, jeg lufter det bare, ja, så er det i år at bortstrykningen burde hent, kan hente, kanskje for hente, jeg vet ikke, tål ikke at jeg vil nevne det, så er det slags rattkikk av det, du er ikke rattkikk av det. Og henter ikke, ja, men jeg har ikke sagt noe for henne. Jeg sier bare at det er spent år. Det vil jeg ikke være. Det er ikke rett å være. Etla det at som senere sa du er fra 2005 til 2004 er til vinterja her det øyre hende, ja, men så har vi det alt frusjøy. Men det visste det røysning om Jesu fyrre kom, det blir fra 25, det gikk bare noen få år, så før han kom inn. Det viser til at Herren drall, Herren
Utsett ikke kjøla nek, hva stvorst. Ta kan henta, så fer han i gangt. Og det rum, det vinter, og det glukkar, og tja god det her god gjerting. Og vid øya kjenna tøynar. Jesus avtaler for seg for ikke kjenna tøynar. Og profetas sinner som møtte Elia og Elisha, da de kom gengande til Jericho, Betel og Jordan. Da kom her, og profetas sinner kom ut i møten, og da skjøtte vi Elisha. Varst du at Herren for å teka møstretun fra at hun høtte i det? Har du visst det for hentet han dagen? Og det en mynd oppa bortrykkingene. Og så stendte det i Hebreerbrevet 20 at så kvar som det suttja dagen narskast, skulle det ikke gjevast vi har møtast sammen. Kunne vi suttja dagen narskast? Ja, det kunne vi. Så har vi egen i åpen. Og jeg hører ikke lukka deg. Om så ikke hentet vi kom inn i 26 og ok, ja, så er det et eller annet som dollarfullt. Jeg har også hørt til at til sommer som mener til at vi egentlig i 2024 år. Så alltid vi tror at kalenderen alt så fluktuerer og det egentlig tar seg at vi egentlig i 24, neste år vi 25. Det var ikke. Jeg var bare til at disse tølene, tale 25, 2025, det er stadlastene. 8 ganger 8 ganger 8, pluss 2 ganger 2 ganger 2, pluss 3 ganger 3 ganger 3, opp til 90, 2025. Nå er 2025, 8-0. Alan Astrovsky i Australia forteller at i 1998 sier det vært bønnermøte her i møynheten her som han Jack. Og 2 menn hadde røst opp og fortalte at de hadde drømt. Jesus har sagt Victor, han har sagt vi annan, jeg kom etter om 22 år. Han har sagt vi hin, og i 2025 kom jeg etter. 22 år fra 98 til 2005. Det i år! Men gode kanskje damer er være lysende dollarfotler. Som det stender til Isaiah øynestene, verily thou art a God that hidest thyself, O God of Israel. Og Emmaus vandrarne, han gjør det som om han forvojere, men han ville til at han skulle hale ui han. Morstar, det tekker av kveld, kom vel tjåk om han fører være tjåk av, no? Og da han kom genga til vatten, han alltid genga for boi, men tar det på etter honom, og så kom han til døra. Og han taler i luknelsen, og han sier bæget til at han ikke var i dagen til tøyman, men så sier han øysene til at så kvart som det er narskast, så sutja vi dagen. Og tar vi sutja at det tingene hendet, ta heit opp og litt i høyden til endeløst tikkere narskast. Og for at Thessalonika brev 5, men om tøyene og tøyerskårene har vi ikke tørv at skriva til kjenne tøyene, du vet. Og det var herren skal komme som kjøver av natt, og han skal teka teg som er bævle. Men så sier han, bare nå, les det, men tider ikke av nattene, tider av degen. Han kommer å teka som kjøver av natt. Og så sier Jesus i en luknelse om den vonda tænaren. Hvis han får gjøre disse vonda tingene her, så skal herren skal komme i en dag som han ikke vantar etter honom. Hvis han savner og for at oppføre seg ønt, så kommer herren og gjør det som han ikke vantar etter honom. Men Guds ord sier til at tider ikke av denne, så at han der skulle tidsje til kunne bævle. Han trekker ikke å kunne bævle. Vi søtter han narskast. Vi øyer søtter han narskast.
Det kan man ikke snakke om, det kan man ikke vite om. Folk alt spekulerer, ja, det undret folk har spekulerer i snær? Det bare største hending siste 2000 år, så han Jesu opprøst og himmelsfer, at han skal komme atter. Jesus skal komme atter! Du hokser om det i hverhøver? Du nekker han hokser alvorlig om det? Gjør meg kraft, altså. Og vi skal være ombrøtt til et avdeilig likam. Avforgangelig likam. Vi skulle klæast ved avforgangelig likam. Vi skulle være avdeilig. Men likam skal røysast opp, altså. Akkurat som Jesu likam var røyst opp, og tar kunde nema vitta. Vi vil ikke antar i himmelen. Vi vil være opprøst likam, dårdagjørt likam i himmelen, og hjørne. Vi vil ikke spørstelser, vi vil ikke spørstelser. Vi kommer å kunne äta naturliga mat, men allikevel genge jøkken vekker og færa til Jerusalem, færa til Nudja Jerusalem og himmelen, færa til Amerika. Bare hoksa tanken og atlet oss færa vidt. Oi, tusenar av røysen. Trus du ikke tog? Ja, så trus du ikke. Hvis du ikke trus på Bibelen, si bare så akkurat som er. Jeg så ikke det at man snakker av at nei, jeg tror ikke hesten her tingen, da tror anken. Ja, men så er han strikkvant. Så er han strikkvant. Så er han strikkvant. Ja, vent om så deg. Hatt ikke en braugur. Det ja. Det ja. Og det var større vetting. Nei, bortsett ikke, nei, det var større vetting. Hva sier det? Onkel profeter i Kansas og sånt. Seven Mountain Mandate, bullshit. Hatt ikke Guds årslære. Guds års sier til at det var størst frafall. Mannen for å finne trunna til å komme etter, sier Jesus. Og det skal være størst frafall og største tog. Men samstundes vetting sommerstande. Ikke i jokken. Det der.